Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og det her mat på lørdag. I dag så skal vi lage noe som jeg fant på nettet når jeg søkte etter mye spennende oppskrifter og sånne ting. Jeg linker bloggen der jeg fant oppskriften under. Det her er protein brownie, tror jeg hun kalte det. Og det er melfri og sukkerfri brownie. Så smaken har jeg ikke peiling på, men jeg tenkte vi kunne teste den ut, og så får vi smake på den og sjekke om det er noe. Så hvorfor ikke en slags taste-test i en mat på lørdag-video? 2 i 1, hvem vi kjører på. Så da skal vi gå gjennom hva vi trenger. Du trenger en boks med kikerter, 30 gram kakao, 2 scooper med proteinpulver med sjokoladesmak, 82 gram fibersirup eller honning, vi har brukt honning, 125 gram med crunchy peanøttsmør, 1 teskje bakepulver, 0,6 dl melk, vi har brukt mandelmelk, og 2 eggehviter fra store egg. Det er veldig enkelt, ovnen skal settes på 180 grader. Det gjør ikke jeg nå, fordi ovnen vår funker jo ikke som dere vet, så vi skal bare lage røra, og så skal vi steke den hos mamma senere. Men det er i hvert fall 180 grader. Og så bare døtter du alt du har av ingredienser oppi en foodprosessor eller en blender. Hvis ikke du har kikerter, så kan du bruke røde kidneybønner. Da begynner vi å kjøre det her, og så stopper vi innimellom og skraper ned på sidene. Det ligner jo faktisk på en sånn brownie-røre. Om det lukter like godt, det skal jeg ikke love, men det sto også i oppskriften at røra bør kjøres i foodprosessoren i ca. 2 minutter til sammen. Da har jeg lagt litt bakepapir i forma mi, og så skal vi ha røra ut av bollen her. Da skal den her inn i ovnen på 180 grader i ca. 20 minutter. Jeg gir beskjed hvor lenge den min står inne. Prøv å ha røra så jevnt mulig utover i formen, sånn at det er lik steketid. Og så blir det veldig spennende å se når den her er ferdig. Browniesen fikk 24 minutter i ovnen til mamma. Hadde du stilt den på 180 eller 200? 180, ja. Det var det jeg fikk beskjed. Ja. Så 24 minutter på 200, nei da, på 24... 24 minutter på 180 grader. Yes! I hvilken rille? På hvilken hylle? Midt i ovnen. Midt i ovnen. Så da sier vi skål, og så smaker vi. Mm. Den er god. Mm. Hva er det for noe? Brownies. Den er god. Ja. Litt sånn, litt, kanskje litt tørr, så det har vært godt med litt is til, kanskje. Litt tørr. Nå skal jeg være helt ærlig, Anne. Jeg er veldig tørr, men han er god. Veldig god. Ja. God på smak. Så da sier vi bare, vet du hva som er oppi her, mamma? Ja, men det er noe, nei. Nei, hva er det for noe? Det er kikerter. Nei! Æsj. Kikerter. Er det det jeg kjenner, den der? Nei da, det er kikerter, også proteinpulver, også, det er proteinbrownie, skjønner du? Så, nei, men altså, han var god. Det var god, så vi kan jo gå tilbake på det. Du lurte meg. Kikerter. Ja. Men jeg synes jeg kjenner ertesmaken. Ja, det selvfølgelig gjør du det nå. Ja, nå gjør jeg det. Men i hvert fall, folkens, hvis dere prøver... Det er sunn utgave. Det er melfri og sukkerfri. Det er derfor han blir litt tørr, da. Ja, så, men han, og så er det mye proteiner, så det er bra. Men i hvert fall, folkens, lager dere sånn, så send oss et bilde og fortell oss hva dere syns. Tusen takk for at dere så på, og ses i morgen. Takk for at jeg ble lurt. Ja, ja, fint. Ha det. Ha det.